Fish in the sea, you know how I feel. Vi får jo stadig et spørsmål om vi vil være menn, har vi problemer med vår kjønnsidentitet, og så videre, og så videre. Ok, vi vil ikke være menn. Men det er jo gøy å parodere det, for det. Vi prøver jo også prøver å bli menn, da. Da må vi jo stramme inn puppa, og, så det hjelper veldig godt å ha bort. Det har utrolig mye å si. Her Elvis-bildet. Så hver gang mamma og de hadde ofte sånn middagsselskap hjemme og sånn, og da løp jeg, så satt jeg på Elvis, og så runka jeg etter Elvis. I just take a